Jonathan, du skal finne en mann du passer på. Det nummeret roper du hver gang du I forsvar. Ja. Ja, men da må vi spille. Ball under kul, eller ball. Oj, Jesus, det. Bra! Så det 1 poeng fra treffer, og så det nedsatt mål.
tre poeng nå. Och så kutter vi. Ett angrepp. Kom igen, 9 sekunder. Är den på nå? Ja. Freder utover! Han oss! Han oss! Kom igjen, kjør på! Ut! Må plastinger! Tre poeng her, sånn ja! Vi spre oss! Sentrer vi ball! Sentrer ball! Vi må kjøre viket og passe ballen. Thanos, hvem spiller du forsvar på? Kjør viket for å gjøre det ledig. Viket, ikke så stille. Fylle den andre spotten. Etter at ballen sånn, så når du gjerne ballen og du ute, Arman? Så blir du ute. Ja, du må inn, så må du etablere med begge beina før du kan røve ballen igjen. Når du ikke har noen passer, så går du forbi. Eller spør de gjør. Nå har du igjen! Ikke vent på ballen. Så kutter vi! Løp han oss, kom igjen! Er den ikke fast i noen hvis ikke vi ser på det? Fort, bra! Fortsett! Ja. Svingball! Gjør det ledig! Bra! Fortsett å bøye dere. Sving ball! Ut av 3 sekunder, Børte! Kom igjen! Bra!
deg ut. Kom igjen. Se her oppe her. Kom igjen. Sånn ja, svinge, så kutter vi. Se på ballen nå. In igjen. Bra der, ja. Kom, Melle. Nei. Dette tredje periode. Ja, det ikke det? Ja, den tredje, ja. Og da, det seks, og da blir det... Jobb i beina! Fin mann! Fin mann! Så står vi rett opp! Borgensen! Dommeren dømmer! Bra! Kom igjen, Ågen! Ikke press forslaget. Du har... Se her! Trippel trussel. Se hva du har. Rop hvem dere har! Spreder utover. En dritt nede. Pass dritt nede, Bjørne. Kutt, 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 fylle! Thank you.
Fremkutten kommer! Nå har vi litt for trange på ballen her. Da var det åpent. Bare gå forbi, gå forbi. Bare gå forbi. Når han slår ut I banen, så går du forbi. Gracias.
kuppet inn og ut og spre dere. Kapper helt ledig. Løp, gutter. Kasper, skal du føre opp ballen? Fem sekunder! Det är ett poäng, och så är det en ball nedsåt på i fem. Det är ett poäng. Nu har vi tagit 10 minuter.
Kutte!
Yeah!
Et angrep, William. Et langt angrep. Kom igjen. Ballen fortere! Okay, reiser opp! Takk for kampen, slag en rekke!